Helsepersonell og herunder leger er den viktigste ressursen i spesialisthelsetjenesten. Og et godt arbeidsmiljø er helt avgjørende for at de skal kunne gjøre en god jobb og sørge for trygg og forsvarlig pasientbehandling. Over en lang periode så har det vært en utfordring i sykehus at legene ansettes i midlertidige stillinger i et stort omfang. Vi har mottatt informasjon om at 50% av alle sykehusledere er midlertidig ansatte, og at antall leger i spesialisering som midlertidig ansatte er hele 90-95%. I gjennomsnitt er sykehusleger midlertidig ansatt til de er om lag 41 år gamle. Med helseforetaksreformen i 2002 fikk staten et tilnærmet monopol på å drive sykehus, noe som gjør at staten har et særlig ansvar for å ivareta befolkningens behov for sykehustjenester og arbeidsvilkår for de ansatte, fordi at den ikke har andre arbeidsmarkeder som virker som et reelt korrektiv. Det betyr at arbeidstaker ikke har samme mulighet til å skifte arbeidsgiver hvis hun eller han er misfornøyd med de ansettelsesforholdene som de tilbys, og dette forsterkes selvfølgelig av at arbeidsgiver også har monopol på utdanning til spesialitet. Den utryggheten som skapes ved midlertidighet i stadig kortere vikariater, vil få betydning for rekruttering, arbeidsform og pasientsikkerhet. Likestillings- og diskrimineringsombudet omtalte sykehusene som en versting i sin årsrapport for 2008, etter flere saker der kvinnelige leger fikk avsluttet sitt arbeidsforhold under spesialisering som følge av at de var blitt gravide. Arbeidstilsynet har gjennom God vakt-kampanjene kritisert sykehusene for flere former for svik, bl.a. ved involvering av ansatte og innflytelse over egen arbeidssituasjon. Det finnes også informasjon om midlertidig ansatte leger i sykehus føler seg presset til arbeidsøkter som ligger langt utover det som normalt er lovlig i samfunnet. Helsepersonell i midlertidige stillinger har en mer begrenset mulighet til å kritisere ledelsen eller si fra om forhold som ikke fungerer. Leger som er avhengig av forlengelse av vikariat for å kunne fullføre spesialisering, vil være tilbakeholdne med å gi informasjon om hva som kan oppfattes som vanskelig å håndtere for den samme ledelsen, som også skal vurdere om et vikariat skal fornyes, eller om man skal få nytt vikariat. Omfanget av midlertidige stillinger får betydning for åpenhet, trygghet og ansvarstaking for arbeidssituasjonen. Åpenhet om forhold i sykehus og om kritikkverdige rutiner, systemer og disposisjoner er grunnleggende for pasientsikkerheten. Eiere av sykehus må legge til rette for trygghet i arbeidssituasjonen som grunnlag for åpne og oversiktlige forhold. Legeforeningen har fremmet forslag om hvordan spesialistutdannelsen kan organiseres, sånn at leger i spesialisering kan få fast ansettelse, samtidig som man forhindrer at det oppstår propper i systemet. I Sverige har de faste stillinger, men med forutsetning om bevegelse for å få erfaring innenfor de ulike spesialitetene. Tjeneste på flere steder kan løses gjennom såkalte utdanningspakker. Den tidligere stillingsinstruksavtalen som gjaldt fram til våren 2002, la til grunn fast tilsetning for alle ved gruppe 2-institusjonene fra Sogn og Fjordane og nordover. Dette viser at det er mulig å både få til faste stillinger som hovedregel, samtidig som en ivaretar de andre hensynene som er viktige, fleksibilitet, rekruttering i hele landet og utdanning. Jeg sier ikke at det finnes et enkelt svar på denne utfordringen, men regjeringen må ta et ansvar for at det kommer i gang en dialog med Legeforeningen for å finne fram til gode løsninger. I Stortingets spørretime den 18. desember 2009 tok Høyres representant Sonja Sjøli opp denne utfordringen, og da svarte helse- og omsorgsministeren, sitat, at utfordringer og behov for endringer på området med hensyn til leger er i utgangspunktet hjemmehørende i dialogen mellom arbeidsgiver- og arbeidstakerorganisasjonene, sitat slutt. Dette ble uttalt fra helseministeren i desember 2009.
etter at Arbeidsgiverforeningen Spekter i en fellesrapport med Legeforeningen, datert 27. oktober 2009, sier følgende, sitat, Spekter har gitt uttrykk for at dette ikke er et forhandlingstema mellom partene. Dette forholdet må Legeforeningen eventuelt ta opp med myndighetene. Sitat slutt. Spekter legger altså til grunn at spørsmålet må tas opp med Helse- og omsorgsdepartementet. Vi har gjort kjent med at Legeforeningen siden januar 2009 har bedt om møte med departementet, både ved brev og mail, og at det nylig gitt tilbakemelding om at departementet ikke vil treffe Legeforeningen mens det pågår forhandlinger, selv om dette ikke er tema i de pågående forhandlingene. Det er bekymringsfullt at departementet ikke følger opp de mange henvendelser som er gjort i en sak av en så viktig karakter. Denne situasjonen oppleves veldig tydelig for de som er i situasjonen der de har midlertidige stillinger. For det første så bidrar dette til at en for eksempel ikke får et tilbakemelding her og nå hvis en ikke for eksempel har de kvalifikasjonene som skal til for å bli spesialist på et område. Men han får et ganske klart signal fra det stedet som han er utdannet, får sin spesialitetutdanning på, at en ikke vil få fortsette her når han har fått sin spesialitet. Det betyr at ordningen med midlertidige stillinger, som en i hvert fall til det ser begrunnes ut ifra at en da skal kunne vurdere egenskapen hos den som får spesialisering, i realiteten får den motsatte effekt, nemlig at en ikke tar et oppgjør her og nå, men sender kandidaten bare videre og videre, og der en ender opp med en spesialistgodkjenning, men ikke får jobb på de mest anerkjente stedene, og dermed ikke siles ut i forhold til en spesialitet, men får fortsette andre steder. En har sett eksempler, som er nevnt, at kvinner som blir gravide underveis i spesialiseringen, ikke får tilbud om fast jobb. En har mange eksempler på at tillitsvalgte får beskjed om at hvis de tar opp kritikkverdige forhold, så kan de se langt etter en fremtid på den institusjonen som de er tillitsvalgt ved. En ser at midlertidig ansettelse nå er nede i så korte perioder som 3 måneder. Det legges press på ansatte om at hvis en skriver overtid når en er i denne type stillinger, så vil en heller ikke ha noen fremtid ved den avdelingen eller den institusjonen. Og en ser også at mange av de som er i utdanningsstillinger, som er i midlertidige stillinger ved mange institusjoner, faktisk har et hovedansvar eller et stort ansvar for det som er virksomhetens eller hovedvirksomheten. Og det betyr at mange sier og kommer med uttalelsen at de i realiteten er selvlærte ved institusjonene. Hele denne situasjonen bidrar til at det er et lite krav til arbeidsgivers bevissthet rundt disse utdanningsstillingene, rundt hele organiseringen rundt spesialistutdannelsen. Både fordi at de kan bruke midlertidige stillinger, og fordi at de er i en monopolsituasjon og derfor heller ikke har noen konkurrenter til å ta, som da vil kunne ansette eller gi det samme tilbudet til denne høyt utdannede gruppa. Og det er kanskje en situasjon som kan gå noen år til, men med den nye generasjonen unge mennesker som vokser opp i Norge, der veldig mange fra før av har et internasjonal bakgrunn, veldig mange også har et internasjonalt perspektiv på sin yrkeskarriere, så vil ikke det norske helsevesenet lenger kunne operere som de er i en monopolsituasjon. Mange av de flinkeste vil aldri akseptere den type uavklarte ansettelsesforhold, spesielt ikke knyttet opp mot forskerstillinger. De vil da søke seg til utlandet, og vi kan risikere at fortsetter denne praksisen, så er konsekvensen at de flinkeste medisinerne våre ikke blir i Norge, men søker en karriere i land som har helt andre vilkår, både lønnsmessig og ansettelsesmessig,
enn det vi har i Norge.